Hei, Carl Christian her. Jeg tenkte jeg skulle lage en liten video om det her. Hva er det for noe? Jo, Pico Technologies er det her. Bedre kjent som Pico Automotive, eller... men det er altså et Pico, eller Picoscope. Det er altså et oscilloskop, litt spesiallaget for bruk på kjøretøy. Skal komme mer tilbake til hvordan det funker. Akkurat det jeg har her er et firekanals oscilloskop. Så jeg tenkte jeg skulle lage en serie med videoer på hvordan du bruker det, hvordan du kommer i gang med det, men mest av alt hvorfor vi bruker det. Prøv å avmystifisere det litt. Det er ikke så veldig avansert og skummelt som mange tror. Så picoscope eller oscilloskop, hva er det, hvorfor har vi det, hva bruker vi det til? Når mange hører ordet oscilloskop, så tenker de nok på en sånn, som dere ser ved siden med, på bildet der. Det er ikke det vi bruker på bil. Men det er egentlig det samme, men de der som elektronikkfolk bruker, de fremstår nok litt skummelere og mer avansert enn det her. Selv om de nok egentlig kan gjøre mye samme greier. En av de opplagte forskjellene er selvfølgelig at den her, som vi bruker, den har ikke noe skjerm. Det betyr at man bruker PC-en som skjerm. Og det også høres kanskje tungvint ut, så kan man drasse med seg en svære her, masse ledninger, koble den til, noen PC, programvare og sånn. Men jeg skal komme tilbake til hvorfor folk burde bruke det mer til feilsøking. Jeg skal også nevne, som dere ser på bildet over meg her, så er det jo da, står det Mazda på den ene, JCB på den andre, jeg vet ikke hva det står på den bak der, Suzuki kanskje, eller noe sånt. Pico Automotive, de lager sånne her for bilprodusentene, så ganske mange bilprodusenter bruker egentlig bare en annen versjon med kanskje litt spesiallaget programvare eller firmware for akkurat deres bruk, men egentlig er det mye det samme. Det kan være at i noen tilfeller så bruker de også samme programvare, i andre tilfeller så er det da den her helt integrert i den bilprodusenten sin diagnoseprogramvare, gjerne med sånne stasjoner som man triller med seg, med masse ledninger som henger rundt og alt det. Men det er egentlig basert på det samme ganske ofte da. Skal vi hoppe inn på da, hva kan man egentlig bruke det til? Der, mange går gjerne og henter oscilloskopet da, når de må måle datasignal, eller når de har noe feil og mistenker at det er datasignal. Da har du kanskje en tekniker på verste som har spesialisert seg på litt sånt, og han henter kanskje oscilloskopet for å måle signaler. Du kan feilsøke CAN-bus og LIN-bus med ohmeledninger og måle om du har volt og så videre, men du kan komme ganske mye raskere fram til svaret hvis du kan sjekke først hvordan det ser ut. Kanskje er det egentlig ikke noe sånn, kanskje er det bare litt støy, og kanskje litt sporadisk støy på datasignalet som gjør at bilen stopper plutselig, for eksempel. Det vil være vanskelig å finne ut noen annen måte. Og typisk med en sånn datafeil er at de er sporadisk, og da gjelder det egentlig å prøve å få lest av hvordan det ser ut, hva er det, prøve å forstå feilen mens den er aktiv da. Da ønsker man egentlig ikke å slå av bilen for å gå innom for eksempel ohmeledningen, for da kan det være at i det du har koblet fra ledningen og begynt å ohme, så er egentlig feilen borte uansett, og du finner den ikke igjen. Så det er sånn, da må man nesten ha det, så det er veldig mange som bruker det til. En annen ting som blir mye brukt til er å sjekke CAM og wave-signaler og den type ting. Igjen, det går litt på det samme, man kan jo ohme sensoren, man kan ohme ledningen, man kan se at man har volt fram til sensoren, men det endelige målet med sensoren er jo å gi et signal til styrenheten, så hvis du kan gå kanskje helt tilbake til styrenhetssiden, og så bare sjekke signalet der som kommer fra sensoren, og hvis du vet hvordan det skal se ut, så kan du se om det her er riktig eller ikke. Og en ting som er litt kul med programvaren til Pico Automotive, eller Picoscope, er at de har et bibliotek, et library, med tusenvis av eksempler på wave- og CAM-signaler, for eksempel. Masse forskjellige biler. Da kan du sammenligne, kan du åpne de eksemplene og så sammenligne og se, ok, er det her som forventet eller ikke? Kanskje har du også tilgang på en annen bil, så kan du bare sammenligne med den. Så det er veldig gunstig. Jeg tror man kommer kjappere frem til riktig løsning med den, med å bruke det. Kompresjonsmåling med bruk av ampere-tang, ja, det er kanskje litt sånn spesielt, men
På noen spesielt moderne biler, spesielt diesler selvfølgelig, skal det være vanskelig å gjøre en kompresjonsmåling, kreve mye demontering og så videre. En kjapp måte da er å hive på en tangampermeter på ledningen til startmotoren, kjøre den rundt, så vil du se pulsene gå opp og ned, og kanskje ser du at den hver tredje puls er mye svakere enn de andre. Det betyr at der hver tredje puls, så drar startmotoren, den trekker mindre ampere, den går lettere fordi at kompresjonen er lavere på den sylinderen. Blander du det inn med et kamsignal, måler volt på kam og prøv, så kan du også klare å finne ut hvordan sylinder som er dårlig. Som regel er jo ikke det nødvendig. Har du dårlig kompresjon, så må du sikkert plukke fra hverandre motoren uansett. Men man kan også gå mye, få mer detaljerte svar hvis man fortsetter den veien. PWM, Pulse Width Modulation, pulsbreddemodulering, det er noe som brukes masse på kjøretøy. Det kan brukes som ren kommunikasjon, som 20% betyr noe, det betyr hei, her er jeg, 30% betyr oi, her er noe galt, og så videre, kan være sånn. Eller typisk at det er en sånn skala som bare øker og øker og øker fra 0 til 100% for å få en vifte, eller en motor, eller en pumpe, eller et eller annet til å gå fortere og fortere og fortere. Posisjonsstyring av spjell og ventiler og så videre brukes jo masse. Og en ting som er fin da er å kunne se, det er en ting å se signalet i forhold til å se at det ikke er støy og forstyrrelse og sånn. En annen ting er at du kan bruke en funksjon som forteller deg akkurat hvor mange prosent duty cycle er det. Ja, nå er signalet på 78% av tiden. Og har du litt mer tilleggsinformasjon da via, kanskje du kan finne på nett for eksempel, så kan du finne ut hva betyr egentlig 78% duty cycle i akkurat dette eksempelet. Dyse, koiler og forskjellige sånne type ting, det kan man jo ofte feilsøke med multimetere, bare måle enten ro med dem og måle volt og sånt. Men det å kunne kombinere tangampermeter og volten og kunne se hvordan de liksom, hvordan amperen går opp sammen med volten og sånt. Eller å kanskje kunne måle, time, liksom, du kan ta tida på ting, så du kan se, liksom, ok, denne dysa er åpen i 3 millisekunder, for eksempel. Så du kan få en del mer informasjon, spesielt på koiler, kanskje, ladetida, du har sekundær- og primærviklinger, kan gjøre en del avanserte målinger der. Ja. Vi har også... Det finnes en del spesialverktøy som man kan kjøpe til de her ansettene da. Et av dem er sånn NVH, altså Noise Vibration Harshness, egentlig vibrasjons- eller akselerometer, fungerer som vibrasjonsmålere som da igjen kan tolke lyd da. Og da finnes det et program til en del av de her testing av dysa, coil, kompresjonstest og sånn, så finnes det et eget program til Picoscope hvor du ikke bruke det som et oscilloskop, men du bruker det mer som et diagnoseverktøy. Man kan faktisk også koble inn via enkelte typer OBD-utstyr, så kan man egentlig hente inn OBD-informasjon som turtall, hastighet og sånt også inn i det programmet. Så det kan man bruke litt som et diagnoseutstyr. Og den NVH-delen av den diagnoseprogrammet da, det er at man kan rett og slett plotte inn hvilken type motor har du, rekke 4er, V8er, rekke 6er, for eksempel, hva er utvekslingene i girkassa, hva er utvekslingene i differensialen, størrelsen på hjulene, ok, da vet du alle de forskjellige utvekslingsforholdene, og så kan du gi den informasjon om hastigheten, eller spesielt da kanskje via OBD, eller kan også hente det inn som et signal fra en hjulhastighetsføler, eller noe sånt, kamføler, for å få turtall for eksempel. Kan hente inn på den måten også, få turtallet til bilen, og da kan jeg rett og slett fortelle deg at frekvensen på det problemet ditt, den du har en høy peak-frekvens innenfor på en gitt frekvens, en vibrasjon da, som er høy på en gitt frekvens, den matcher med turtallet til mellomakslingen, for eksempel, i dette tilfellet. Så skal jeg ikke gå mer inn på det nå, men det finnes en del sånne spesial ting, og da også en egen liten dings for å måle veldig nøyaktig trykk. Den kan måle liksom pulser i innsuget, men den kan også måle høyere trykk som bensintrykk. Ikke høytrykkspumpe og sånt på direktinnsprøyta motorer eller diesel og sånt, men vanlige bensinsystemer, bensintrykk.
eller koble det rett ned i sylinderen og gjøre en mye mer nøyaktig kompresjonsmåling. Da kan du også se pulsene som skjer, ikke bare på piken på kompresjon, men mellom taktene, på en måte overlappingsfasen og så videre. Da kan du sammenligne forskjellige sylindere og se hva kanskje klare å finne ut hva problemet kan være. Fine strømtyver, ser jeg skrevet nå. Fine strømtyver, skulle det stå. Fine strømtyver, ja, de kan jo være litt fine å finne av og til. Ja, så du har en bil som tapper seg over natta, for eksempel. Da kan du bruke tangamperimetret, og det kan måle veldig, veldig nøyaktig, veldig små verdier. Men en del av de fine funksjonene er at du kan legge inn programmet, sånn at det gir deg beskjed på en måte ved endringer. Sånn at på noen biler så må man... kanskje la bilen stå veldig lenge før du kan gjøre målingene og sånn type ting. Eller kanskje spesielle settinger du må gjøre enkelte ting. Kanskje du driver og napper ut ledninger, eller kan du få PC-en til å på en måte gi deg beskjed når det plutselig er en endring i amperen eller volten, eller hva det er du måler. Jeg så også en på YouTube som brukte varmesøkende kamera til å prøve å finne... ja, et batteri som tappes over natta da. Så standardprosedyrer, steng bilen og alt det der, la den stå og hvile, og så brukte han kamera for å se hvordan styrenhet som er varm da, for eksempel, eller kanskje noe i ledningsnettet som er varmt, eller, og så videre. Så det kan jo være et tips. Men ja, det er liksom kombinasjonen der, å ha liksom multimeter og tangampermeter på den samme skjermen, og kunne kjøre det sakte, sakte, sakte over skjermen. Jeg skal prøve å lage noen illustrasjoner på det i neste video. Spenningsfallmåling. Da også har du jo plutselig fire målinger i samme, så du kan jo måle fire helt forskjellige ting, men i en spenningsfallmåling så kan du jo da måle for eksempel ut fra dynamoen eller på 12-volts-batteriet ditt og på lyspæra samtidig, sammenligne verdiene. Du kan måle plussida, du kan måle minussida, eller kanskje du allerede har funnet at problemet er på plussida, da kan du måle det mange forskjellige punkter på den samme kretsen samtidig da. Ja, det er noen triks man kan gjøre der for å gjøre det lettere å oppdage feil, finne ut hvor problemet er, spesielt når det er da sporadisk og du må inn og liksom dra i ledning og bevege litt på det, eller kanskje til og med kjøre med bilen og sånt. Det er spesielt da, det er genialt å ha. Så egentlig for å oppsummere litt, spesielt alle typer sporadiske elektriske feil, så det kan være helt enkle ting som sånn her en brudd mellom døra og bilen, ledningsnettet, ikke sant? Noe som ikke funker i døra. Og du må stå kanskje opp og igjen med døra, opp og igjen med døra. Da kan du kjøre sånn at signalet går over skjermen veldig sakte, og hvis det da dropper ned et tusendels millisekund, så vil du klare å se det, at det skjer. Mens med multimeter så vil det være mye vanskeligere å spotte, du må stå og følge med mye mer nøye da. Mens med det her så trenger man ikke det, du vil lett se at oi, der droppet det ned til null, eller det skjedde noe, kanskje det var en kortslutning opp til 12 volt på noe som skulle være 5 volt, eller. Og du kan jo da gjøre for eksempel fire målinger samtidig da, eller to hvis du har et tokanals. Og spesielt da hvis det er sånn type ting du kanskje må ut og kjøre, så du kanskje har en sånn type krets du måler, og så må du kanskje ut og kjøre litt harde venstre svinger, eller på grusvei, eller over fartshumpa, eller et eller annet. Da kan du legge inn litt sånne ting i programvaren, så den programvaren sånn til en pip når det, ja, når det skjer noe med det signalet du driver og måler, for eksempel. Så egentlig, ja, som sagt, alle sporadiske elektriske feil er genialt å bruke det her. Og det tar ikke så lang tid å koble opp, det er ikke så dyrt som mange tror. De aller billigste tokanalsversjonene av dette koster bare et par tusen kroner. Og du kan egentlig gjøre veldig mye med det, måle CAN-buss for eksempel og sånt. Du kan gjøre stort sett alt det samme. Det som koster er egentlig mye tilbehør da. Og denne firkanalsen som er spesiallaget for bil med veldig høy hastighet, bra minne på en måte og sånt, den er litt dyr, men som sagt det er mye tilbehøret som koster. Så her ser vi jo litt av utstyret som er i det settet, et sånn ganske populært sett, et standardsettet for firekanals. Som sagt, det settet her er ganske kostbart. Jeg tror det er snakk om en rundt 40 000 kanskje. Så det kommer jo an på om du er en profesjonell bedrift som driver mye feilsøking, eller hva du driver med da, om du synes det er kostbart eller ikke. Men det jeg kan si er at, som jeg nevnte, så finnes det for eksempel tokanals, og det er en ikke
den oscilloskopene som Picoscope lager, som ikke er spesiallaga for bildiagnose, som er mye billigere. Og de kan gjøre stort sett alt det samme. Så du kan bruke dem. Man kan i stor grad klare seg med en tokanals. Men så er det som sagt egentlig utstyret som koster mye. Men da ser jeg at Hantech blant annet er ganske populært, både som oscilloskop, men også på utstyrssida. Og de er ganske mye billigere på utstyret, så det kan være verdt å sjekke opp. Da får man ikke helt hovedfordelen med Picoscope for min del er egentlig programvaren. Den syns jeg er fantastisk bra, lett å bruke og utrolig mye bra funksjoner. Så det er det som liksom har gjort at jeg liker det best. Nå har ikke jeg prøvd noe særlig andre, men jeg har sittet og sett en del tester og videoer og sånt. Før vi ser på den, så på utstyret som vi har der, så kan du se her, så ser du at det her som vi har, det er en ny versjon. Så hvis du har erfaring med Picoscope fra før av, så ser du kanskje at det her er litt annerledes. Så når man starter opp det her, så lyser det faktisk her i de forskjellige fargene som det er lurt å koble ledningene til. Dere ser på bildet at vi har blå, grønn, gul og røde ledninger. Og da kommer det opp samme fargene her. Det er jo for at ledningene da skal matche det som du ser på PC-skjermen, strekene på bildet. At rød går til rød ledning. Så når du oppdager at det er noe feil på den røde streken på skjermen, så kan du følge den røde ledninga og liksom gjøre det enkelt sånn sett. Minst mulig forvirrende. Men det er noe mer med den her også. Så de vanlige kontaktene her under runde heter BNC. Mens det som er spesielt med de her, at de heter BNC pluss, de her, da. Og de er da ser sånn ut. Og de er da på en måte smart. Det ene er at de gir spenning, eller til komponenten. Så tangamperometeret her for eksempel, har en sånn, og det betyr at det trenger ikke å ha batteri. Det er ganske kjekt. Det betyr også at når du plugger den i, så kjenner Picoscope igjen automatisk. Å ja, det her er den typen tangamperometer. Stille inn innstillingene i programvaren rett i forhold til det. Ikke noe must have, men samtidig veldig kjekt når man først har det. Alle de nye, kjøper du et nytt av de her automotive-pikoskopene, så er de med den kontakten nå. Og nå er det standard med det utstyret også, at alt utstyret er bygd om til den kontakten også. Så hvis vi skal se litt på det vi har her, da, så har vi et 2000 ampere, altså opp til 2000 ampere tangampermeter, og en opp til 60 ampere. Så 2000 ampere, da kan du jo sikkert kjøre, jeg vet ikke, kanskje du kan til og med gå på lastebil på startmotor, eller i hvert fall litt mindre lastebiler og sånt. Teste startstrøm. Den som er opp til 60 ampere, den er jo også veldig nøyaktig på 0,00 og så videre ampere. Så du kan måle veldig små strømtrekk, som vi snakker om med f.eks. finne strømtyver. Eller mange andre bruksområder, da. Små ting som trekker lite strøm. Kan være like viktig det som ting som trekker mye strøm. Så er det settet her har selvfølgelig, som nevnt, da, fire sett med ledninger for å kunne gjøre vanlige voltmålinger. Det har også masse sånn tilbehør med backprobe pins og det utstyret. Sånne fine små krokodilleklemmer og sånne her som gjør det veldig lett å komme til. Hva nå enn du skal måle. Vi har også Det er også med noen sånne pluggledninger, på en måte. Extensions for pluggledninger. Det er for å kunne hente ut signal, da. For å kunne måle Hente ut For å få kunne måle den høyvoltsida, da. Av Altså signalet rett til pluggen, da. Så du rett og slett får ut tenningstidspunktet, rett og slett, fra pluggen. Vi har også en sånn her, som er litt smart. Den er rett og slett for coiler. De fleste bensinmotorer i dag har jo coil on plug. Kan man bare legge den her rett oppå og se at det er reaksjon. Kan du jo fort teste og se hvis du er nysgjerrig på om en er død, kanskje, eller noe sånt. Jeg så faktisk at en fyr jeg så, han la bare tok bare de vanlige ledningene.
Brukte ikke jordledninger, ikke minussida, og så la han bare den her, eller han la en mynt oppå en coil, da. En coil on plug løsning. La han en mynt oppå, og så la han, målte han bare volten rett på. Og i og med at det er så nøyaktig, og det går så smått, liksom 0,01 volt kanskje, eller noe sånt, så kunne du likevel veldig tydelig se hver gang det var reaksjon i coilen. Så fikk du egentlig det samme med bare vanlig voltmåling. Så det er den som ser litt på høyre siden på bildet der, eller det utstyret der da, som hører til. Når man bruker det her også, kanskje sånn, folk synes det er litt rart, liksom, hva er, virker som det er så mye ledninger, hva skal man, hvordan kobler man alt det her? Men de her vanlige ledningene, det er veldig enkelt. Det her, den svarte er akkurat som den svarte på multimetret ditt, og for eksempel blå, da, om det er blå du bruker, så er det akkurat som den røde på multimetret ditt, pluss og minus. Koble den ene på jord, koble den andre på det du skal måle av volt. Da har du da fire sånne sett med ledninger, så har du da i praksis fire multimeter du kan bruke til å måle. Men vi må jo ha programvaren for å kunne ta i bruk dette utstyret. Så da går man rett og slett på picoauto.com, downloads oppe her, trykker på den, og da får man opp den siste versjonen av PicoScope. Trykker man på download-knappen, laster ned programmet. Da får du faktisk to programmer. Jeg skal vise kjapt de to forskjellige programmene i neste video, men det er ett av dem du hovedsakelig bruker. Det ene er et slags spesialprogram for diagnose på bil. For eksempel er det det du må bruke hvis du har det NVH-utstyret, altså måler lyd. Det har en del andre spesialfunksjoner, men for å måle volt og ampere og sånn, så er det stort sett det andre programmet man egentlig bruker. Men begge installeres automatisk når du installerer den her. Trykker det her, PicoScope. Ellers så tenkte jeg bare tips om den YouTube-kanalen her. Han har veldig mye gode videoer. Han selger også kurs. Det er ikke egentlig bare PicoScope-bruk eller oscilloskop-bruk. Men masse andre gode tips og triks for feilsøking på bil, hovedsakelig elektrisk feilsøking, litt grann mekanisk også, prosedyrer for feilsøking og sånn. Kjempemye bra video. Og så er det også, kan man lage seg en bruker da, på PicoScope sin hjemmeside, og det kan egentlig være litt lurt. Her er det masse, masse, masse gode ting som blir diskutert på det forumet deres. Så hvis man er litt interessert i hva man kan bruke til, kan man inn og se her. Her er for eksempel noen som, kan vi se at det har vært en tråd her på noen som har tatt noen sylindertest, eller innsylinder, altså trykketesting antagelig, for hver sylinder på en Audi SQ7. Noe Cummins dieselgreier. Ja, så det er masse sånne diagnosediskusjoner da. Det kan være veldig mye bra. Vi går kjapt tilbake til denne skjermen helt til slutt nå. Føy det bare til denne opplæring, demonstrasjon, lærer. Det er også en ting som jeg synes er genialt med denne, er liksom at du ja, som lærer da, kan bruke den i klasserommet, ha det på stor, i stedet for å drive og knote med det lille multimeteret og prøve å vise hva du gjør. Ha det på stor skjerm, jeg synes det gjør det mye tydeligere, rett og slett, mye enklere å følge med. Og også på verksted, om man driver opplæring på verksted og skal vise frem hva man holder på med eller sånn. Hvis man har noe skjerm der, så er det veldig kurant å bruke, rett og slett. Ja, det var noe det jeg tenkte jeg skulle vise i denne videoen. Introduksjon til PicoScope. Så håper dere synes det var greit. Neste video blir da mer på programvaren. Kom i gang med selve bruken og sånn. Hvordan man stiller inn og ja, rett og slett kommer i gang med å bruke det. Så jeg skal kjøre noen eksempler på litt funksjoner der. Så håper det blir bra. Da ses vi.